En er integrasjon. Integrasjon er en matematisk teknikk som vi kan bruke til å finne fysiske størrelser. Vi ser på et enkelt eksempel der en gjenstand beveger seg med konstant fart, 2 meter per sekund, i 6 sekunder. Konstant fart, da har vi jo formelen S lik V ganger T. Her har vi altså at farten er 2 meter per sekund, og tida er 6 sekunder. Og vi får da at strekningen den blir 2 meter per sekund ganger 6 sekunder. Det er altså lik 12 meter. Hvis vi ser på grafen her, så ser vi at arealet under grafen er et rektangel. Og vi bruker enkle regneregler for areal av rektangel, så ser vi at arealet av dette rektangelet er grunnlinje 6 ganger høyde 2. Arealet er altså lik 12. Vi ser altså at strekning er lik areal under graf. Sånn vil det alltid være når vi har en funksjon, en graf, som viser oss farten som funksjon av tida. Ser vi litt videre på dette, så hadde vi altså her at farten var lik 2. Strekningen, den var lik fart ganger tid, altså 2 ganger t. Som matematiske funksjoner så kan vi da oppfatte dette som v av t, som er lik 2, og s av t, som er lik 2t. Og vi ser noe vi har snakket om før, at farten, v av t, det er lik s derivert av t. Farten er altså den deriverte av strekningen. Og vi ser at hvis vi deriverer uttrykket 2t, så får vi 2. Generelt så skriver vi gjerne da at den deriverte av 2t er lik 2. Nå skal vi gå andre veien. Og vi sier altså da at 2t er den antideriverte av 2. 2t er altså den funksjonen som har 2 som sin derivert. Den matematiske skrivemåten kommer dere mer tilbake til i matematikken, men vi tar det med her også. Antiderivert til v av t. Det skriver vi altså som en slags s. Det er det vi kaller et integraltegn. Så vi sier at dette integralet av v av t, den er lik stor v av t. Der sammenhengen er at hvis vi tar denne stor v av t og deriverer den, så får vi liten v av t. Vi snakker også om bestemt integral. Og da skriver vi at bestemt integral fra a til b, v av t, dt, er lik stor V, altså den antideriverte, innsatt B, minus stor V, innsatt A. Og her også har vi altså samme sammenhengen mellom stor V og liten V, at stor V derivert er lik liten V. Strekning som er tilbakelagt fra T er lik 0 sekund til t er lik 6 sekunder, kan vi finne som et bestemt integral. Integral fra 0 til 6, v av t, dt. Integral fra 0 til 6, av funksjonen 2, dt. Den antideriverte til funksjonen 2, den konstante funksjonen 2, det er lik 2t. Vi plasserer den inn i to sånne klammer og skriver på grensene 0 til 6. Så sier vi altså at vi skal sette inn øvre grenser,
som var B, som her er 6, minus innsatt nedre grense. Og da er dette uttrykket jeg skal sette inn verdien i, så jeg får 2 ganger 6 minus 2 ganger 0, som er 12. Og det var jo den strekningen vi allerede hadde funnet, både ved å bruke den vanlige S er lik V ganger T, og ved å regne arealet som en geometrisk figur.